Akkurat da jeg var 44, gjorde du jobben som er for meg. Det er den, skriver du. Og jeg hefter. Etter for du bygger jeg mokka, gi vei ikke en opp efter du kikker, og den røde ut. Hennene, jeg er bare henne. Men for det er bare til å beskrive. Jeg kan må høre denne moden av dere. Gi en frokost som vil ha, kommer til å dykke. Gi det. Hei, hei. Jeg er ikke noe fattig, skriver du. Jeg kan ikke ha hatt noen vifte. Da sa han noen vifte, sa han vondt.